Jeg tar saken helt til topps I Norgesgruppen. Hei. Hei. Du jo dorullsjef I næringsmiddelkonsernet Unil. Ja. Og dere lager blant annet disse dorullene. Prøv å åpne den dorullen der. Hvorfor det så sabla vanskelig å åpne en sånn dorull? Det ikke veldig vanskelig, spør du meg. Det dere bruker alt for mye lim. Ja, men den her var det veldig mye lim på, det jeg helt enig. Men ja. Det praktisk årsak til at vi bruker lim I dopapiret vårt. Jo, men det finnes typer dopapir hvor det bare å nappe forsiktig, så buff, så bare løsner papiret og flagrer nedover. Ja, men... Klart til bruk. Men her må man altså sitte og fikle og rive opp. Ja, det kan det være nødvendig? Det en praktisk årsak, og det at hvis vi ikke bruker lim på dorullen, så vil vi få et problem I produksjonen. Hvis du ser hvordan dette ser ut da? Skal den henge ved potta di hjemme? Jeg regner med at du bruker litt, så da vil du antageligvis rive av, så det blir ikke så gærent etter hvert da. Men altså, da går vi de første 5 meterne med til bare å fikle? Ja, det ville gått med enda flere meter hvis vi ikke hadde brukt lim. For da ville vi fått mye mer papir som hadde rullet ned sånn, og det hadde blitt enda mer. Jeg klager ikke på at dere bruker lim, men jeg bare sier at det for mye lim. Jeg forstår det, og det dere kan... påfører brukerne unødige ulemper. Ja, jeg ser ikke på den måten her, for det hadde blitt enda dyrere hvis det skulle brukt mindre lim, kanskje, for da ville vi fått mye løsere rull. Hvor mange lag det på et sånt dasspapir? Denne vi 2 lag på. Når det så mye lim, så blir det usynk, ikke sant? Du får bare løst det ene laget, og så har du det gående. Eller så må du jobbe deg innover I rullen til du finner et sted hvor det 2 lag, ikke sant? Men da har det kanskje gått med 5 meter allerede. Vi håper at det ikke går med 5 meter. Men ved å presentere disse rullene overfor forbrukerne, så beslaglerer det jo veldig mye unødig tid. Hvis vi tenker oss at halvparten av de som åpner nye doruller hver dag gjør det I arbeidstida, når de på do på jobben, det går jo utover bruttonasjonalprodukt. Det jeg helt enig I, og jeg håper jo at ikke vi bruker så lang tid. Men, dere saboterer jo norsk økonomi rett og slett med å holde på sånn. Men jeg håper jo at alle som går på dobesøk ikke åpner en ny rull hver gang. Det noen håp om at dere kan rette opp dette her? Vi går alltid gjennom kvaliteten på produktene til enhver tid og ser om vi kan få noen forbedringsmuligheter. Og selvfølgelig så tar vi dette med produsenten om vi kan bruke litt mindre lim på visse toalettruller. Ja, så da kan vi håpe på en forbedring. Det kan du gjøre. Takk skal du ha.